Flere rødgrønne representanter har nærmest gjort et ironisk poeng ut av at Høyre er opptatt av gjennomføringsevne. Ja, Høyre er det, fordi vi er opptatt av hvilke resultater, trygghet og velferd vi får ut av alle de pengene en regjering har til fordeling, og ikke bare fortelle om at en regjering bruker mer enn i fjor enn i forfjor. Vi vet nå at 77 menneskeliv kunne vært spart hvis samfunnet hadde vært bedre forberedt. Det er en bestillingsordre til hele det politiske system. Stortingets kontrollkomité skal nå klargjøre nærmere hva som sviktet, og hvem som sviktet 22. juli og før 22. juli, og hva konsekvensene av det eventuelt skal bli. Regjering og opposisjon vil spille ulike roller, men vi må også spille sammen, da det er helt nødvendig for å gjenskape tillit til styringssystemene våre. Men parallelt med kontrollkomiteens arbeid så må vi også se fremover og gjøre ting nå. Og nærmest klok av skade så må vi i forbindelse med budsjettet, i hvert fall på justis, bare om mulig enda mer og dypere enn noen gang før, for i det hele tatt vite hva vi faktisk får av trygghet. For regjeringens beskrivelse så langt har vi tidligere erfart ikke er dekkende. Det trengs nye ideer og nye løsninger, og ikke minst gjennomføringsevne fremfor salg i media for å skape et tryggere samfunn. Og det ser jo ikke ut til at det har skjedd når flere politidistrikter melder at beredskapen er lavere enn det var før 22. juli i fjor. Et eksempel på informasjon som Stortinget har fått. I 2008 så stilte jeg den forrige justisministeren et spørsmål om antallet samtaler og nødanrop som ikke ble besvart av operasjonssentralen i Oslo. Hvor mange og hvilke oppdrag som ikke ble tatt i på grunn av manglende kapasitet, og hva som var antallet biler og mannskap på patrulje. Svaret lød som så, sitat: «Selv om oppmerksomheten i stor grad rettes mot politiets ressurs- og bemanningssituasjon, viser flere oppslag det siste døgn at politiet har nødvendig kapasitet og tar hånd om alvorlige hendelser på en svært betryggende måte.» Sitat slutt. Oppslag i media var altså svaret, og svaret ser vi hvor godt var. PSTs situasjon har lekket ut i media. Den er ifølge lekkasjene kritisk, og den beskrivelsen står, for å si det litt forsiktig, ikke helt i samsvar med den informasjonen som Stortinget har fått i og utenfor media. Og det her går inn på kjernen av hva også statsministeren har pekt på, at det ikke alt nødvendigvis handler om penger, men om kulturer, gjennomføringsevne og ikke minst åpenhet om den reelle situasjonen. Vi må stille oss spørsmålet hvorfor disse kulturene har blitt slik, og hvorfor man ikke har evnet å bruke andre lands bitre erfaringer før oss. Og en grunn kan jo være at ganske mange politifolk faktisk melder om trusler og påtrykk når de har prøvd å peke på svakheter i egen organisasjon. Det kan være en viktig årsak til at vi kan forstå mangelen på kultur, ledelse og gjennomføringsevne, at den har fått lov til å spre seg, og da kan vi stille spørsmål om hvor, når og hvordan informasjon har stoppet opp. Forsvaret ble ikke stilt på reell prøve 22. juli. Hva hvis det for eksempel gikk av en eller flere skitne bomber i tillegg? En ganske så begrenset soloterrorist greide altså å lamme store deler av vårt statsapparat, og ble historien om ressurser som ikke fant hverandre. Vi må parallelt med å evaluere hva som faktisk skjedde, greie å ta høyde for at menneskeliv kunne ha gått tapt, eller vil kunne gå tapt, på andre måter enn måten vi ser det skje i fjor. For det kunne ha gått mye, mye verre, og det kan også gå mye, mye verre hvis vi ikke erkjenner hvor sårbare vi er. Det verste som kan skje fremover, er at vi alle sier at vi vil ha en styrket beredskap, uten å ta inn over oss hva det faktisk betyr. Høyre er av den oppfatningen at politiet må få færre mål å styre etter. Man bør åpne opp for større bruk av andre yrkesgrupper i politiet. Kanskje at politiet får en god del færre ansvarsoppgaver også, og langt bedre organisering, så det kan konsentrere seg om det folk og vi mener vi trenger et politi til. På hele justisfeltet er det godt rom for nye ideer og nye løsninger. For eksempel at man avvikler DNA-analysemonopolet som har bestått under rødgrønt styre til skade for eksempel landets voldtektsofre, en skikkelig strategi for økt og bedre bruk av andre yrkesgrupper i politiet, og at man inkluderer den private sikkerhetsbransjen også i beredskapsarbeidet. 8 år, 7 så langt, er nok. Det trengs nye ideer, nye løsninger og langt bedre gjennomføringsevne, og det er Høyre villig og klare for å gjøre.